Høsten 1974, i et arbeiderhjem på Hadeland, så foregikk det en seanse full med arbeiderpartieffekter og usømmelig oppførsel. 9 måneder senere så ble jeg født. Framavla og hjernevaska fra fødselen av har jeg alltid vært en helhjertet arbeiderpartisympatisør. Ved siden av avl så er det en annen ting som alltid har vært den bærende verdien i mitt liv. Det er hvem du er, ikke hvem du er født av, som skal bestemme mulighetene dine. Der er vi ikke i dag. Jeg er ikke her i dag først og fremst basert på hvem jeg er, hvem nå enn det er. Jeg er her fordi jeg hadde en mor som var den eneste i nabolaget som jobbet fulltid, som var politisk aktiv, som prenta inn i søstra mi og jeg sitt hode at vi hadde et ansvar å gjøre det vi kunne for å bidra til et bedre samfunn. Og jeg er her i dag fordi jeg hadde foreldre som stadig påpekte hvor viktig det var med utdanning. Utdanning var det vi måtte ha. Det ville gi oss den jobben vi ønsket, penger nok til å slippe bekymringer, økonomisk usikkerhet, og utdanning var egentlig nøkkelen til ja, stort sett alt. Ingenting, derimot, var mer urettferdig enn at noen barn skulle få bedre utdanning enn andre bare fordi foreldrene deres hadde mer penger. Og privatskoler. Privatskoler var styggdommen som la til rette for denne urettferdigheten. I dag så betaler fellesskapet over 3,6 milliarder hvert år til privatskoler. Dobbelt så mange elever går på privat videregående skole nå som i 2001. FRP og Høyre-regjeringen har endret privatskoleloven sånn at nå i realiteten er fritt fram å etablere nye. Og i budsjettforslaget for 2017 var økningen i midler til privatskole den desidert største skolesatsingen til regjeringen. Dette er ikke en politikk som gir folk muligheter. Det er en politikk som øker forskjellene mellom folk og mellom by og land. Derfor så foreslår Oppland Arbeiderparti tidsbegrenset konsesjon til privat skoledrift, styrke tilsynet, stramme inn privatskoleloven og gi kommuner og fylkeskommuner vetorett ved endring av privatskoler. Og derfor så sier vi også nei til Høyre og FRP-regjeringen sin dårlig kommuneøkonomi. For vi vet, som også Høyre og FRP vet, at dårlig kommuneøkonomi, ja, det er jo det mest effektive virkemidlet for å skape et større privatskolemarked. Og hvem tjener på det? Høyres rike privatskoleeiende donoronkler. Fortsatt så er kampen for et samfunn der hvem du er, ikke hvem du er født av, denne hjernevaskede Arbeiderpartirepresentanten, sin viktigste drivkraft. Derfor så øver jeg for flere lærere og mindre klasser, mot privatskoler og økte forskjeller, og for valgseier. Takk.